Kjære Torvald, kjære publikum, det en stor ære og glede å få lov til å samtale med deg om din siste bok spesielt, men også filosofiske temaer knyttet til det du skriver om i boken din. Jeg har lest den 2 ganger. Først så slukte jeg den, som i et jafs. Jeg følte at jeg fordøyde den. Og så leste jeg den en gang til. Og den andre gangen så oppdaget jeg helt andre ting, og så har jeg snakket med deg på telefonen også, så har jeg fått litt, enda litt større referanse. Og jeg hadde utrolig glede, og jeg lærte mye av å lese boken. Det jo en veldig dramatisk historie. Ja, den har mange generelle temaer, men den også personlig. Og jeg har lyst til å begynne med å starte litt med at du har sagt at det en bok om de stemmeløse. Og det synes jeg veldig flott, for det sier noe om at, sånn som jeg ser det da, at det et samfunnsoppdrag du holder på med. Du har gitt deg et samfunnsoppdrag på vegne av de stemmeløse, og det ikke bare de som noen stater ønsker å velge bort, men det også de som på asyl og andre steder hvor de ikke kommer til ordet, og du har jo ordet. Kan du si litt sånn innledningsvis om boken? Først så må jeg jo si at jeg kan ikke si som at jeg har det som et utgangspunkt når jeg skrev denne boka, eller når det gjelder hele forfatterskapet, fordi det så vidt vitt, og jeg mest kjent for min historiske roman, i hvert fall utenlands, men når det gjelder denne romanen og lignende romaner som jeg har skrevet, så har jeg jo sett underveis at den blir oppfattet som en tekst som mange stemmeløse gjenkjenner seg selv i. Og jeg har utgangspunktet mitt, eller råmaterialet for meg, rett og slett mitt eget liv. Og dess mer individuelt og mer direkte det knyttet til min egen person, dess mer allment blir det lest. Og det på en måte utgangspunktet for skjønnlitteraturen, at den veldig individuell i forhold til for eksempel den viktige sakprosaen, men utgangspunktet det en individuell fortelling, historie, og i mange, mange år så mente jeg at denne private historien var ikke noe å fortelle om. Det var noe jeg først så holdt jeg det i mange år hemmelig, og da jeg var faktisk etablert som forfatter, så mente jeg i en lang periode at dette var sentimentalt, unødvendig, helt meningsløst selvfølgelig, men første gang jeg snakker om dette noe av tematikken, det på et lydbånd i en essaysamling som kommer i 1997, som heter Jungel, og så blir det en knøttliten novelle i en novellesamling fra år 2000, og først i 2006 i romanen Vekten av snøkrystaller, som handler om mitt aller siste skihopp, så skjønner jeg for alvor at dette da blir det mer at dette virkelig, fordi jeg har fått så vidt distanse til det, at det fungerer som skjønnlitteratur. Og der starter dette at jeg ser at nedslagsfeltet virkelig de stemmeløse. Og jeg ser jo også med de mange reisende med denne romanen rundt omkring i landet, at det minner meg litt når jeg snakker med folk etter at jeg har opptrådt, at folk kommer fram. Jeg føler meg nesten som en katolsk prest, at det blir en sånn 3 meter unna der jeg sitter, så det en usynlig strek, og så kommer de fram, og så ser de seg bak om det noen som hører hva de sier til meg, og så begynner de å snakke om sine personlige historier.
Så sånn sett er jeg enig I det du sier. Ja. Og så har jeg tenkt litt på dette med sjanger. Du har jo skrevet historiske romaner, men du har jo også vært aktiv og aktivistisk på vegne av både menneskerettigheter og psykiatrien. Vi skal komme tilbake til det, men så tenker jeg du kunne også ha skrevet en artikkel, du har skrevet fagartikler. Mm. Du kunne ha skrevet en selvbiografi, mer sånn at sagt I hele verden. Mm. Men du valgte å skrive en roman som allikevel så tett på, og akkurat nå kan du si noe om hvorfor det kom nå? Ja, fordi jeg har skrevet om dette også I sakprosa, ja. Men for meg så romanen en utrolig egnet sjanger. Det for meg en bastard med essayistiske elementer. Det dialog, det poesi, det egne beretninger, det novelistiske ting. Rett og slett fordi jeg mener at I hvert fall denne formen for roman passer meg fordi at den veldig, det en fetter eller kusine av essayet. Og sånn sett så prøver jeg ting, for gjennom hele romanen det jo en samtale mellom en mor og en sønn, hvor veldig mye av motoren I romanen at sønnen skjønner ikke sin mors måte å argumentere, og heller ikke sine egne reaksjoner. Altså dette en roman som skrevet av en forfatter som definitivt ikke sikker på rollene som I romanen. Og det I hvert fall ikke en som slem og en som snill. Altså det ikke en estetikk eller en etikk à la Reisen til julestjernen, hvor det tydelig hvem som slemme og snille. Det om å gjøre for meg å skrive dette sånn at leseren også skal kunne prøve å se moren I denne romanen. Det synes jeg, og jeg har snakket med boken din med mange, også folk som driver innenfor såkalt medical humanities, og vi har vel kommet fram til det, den åpenheten styrken I den boken. Det at du faktisk både, du balanserer ønsket om å komme fram til ny teknologi for å lindre lidelse hos mange. På den andre siden, dette respekten for menneskets forskjellighet og egenart og rettigheter og så videre. Og den balansen synes jeg du gjør på en ekstremt flott måte. Vi skal komme tilbake til det, men jeg har lyst til, du skriver blant annet et sted at du skriver for å forstå den universelle erkjennelsen, eller du har sagt det, erkjennelsen av å leve, og det en sånn utprøving, en undersøkelse av det. Men jeg har lyst til å begynne likevel litt grann med starten, fordi det et fall I starten av boken. Noen av dere har lest den, mange har ikke gjort det, dere kan sikkert lese den en gang til. Og det en fantastisk, dramatisk og meningsfullt beskrivelse av dette fallet, altså denne tyngdekraften som slår inn, hvor du får med deg hovedpersonen faller, rett og slett, og kan ikke reise seg opp igjen. Men så beskriver du på en måte menneskets anatomi og skjebne, det skjebnesvangre, denne oppløsningen av kroppen, sakte faller personen ned og blir liggende. Kan du si noe om den episoden der? Det viktigste, tror jeg, jo at for meg så det å falle fullstendig skjebnesvangert. Altså det her sitter jeg og føler meg rett og slett som en konge. Jeg har det supert her. Jeg sitter helt avslappet og ser dere inn I øya de jeg kan se. Det fordi at jeg mestrer denne situasjonen. Jeg klarer, hvis noen hjelper meg opp, kanskje en 3-4 av dere får meg opp I stående stilling, så kan jeg gå kanskje tre skritt. Men jeg kan ikke snuble. Og når jeg alene hjemme og faller, så det veldig skjebnesvangert. Og hvis jeg ikke har en mobil eller en alarm, så kan dere jo tenke hvor krevende det Men derfor så mange, mange, mange ganger per dag, mange ganger per døgn, så tenker jeg alle bevegelser, alle hvordan komme ned fra denne scenen, hvordan komme videre.
igjennom denne dagen. Og derfor så tenker jeg hele tiden på også verst tenkelige utganger. Jeg memorerer fall, og jeg har jo i og seg, siden jeg er en inni meg, fortsatt inni hodet, en skihopper, og har heldigvis en del automatisert trening på fallet, da. Så har jeg det selv i mitt 64. År, selv om jeg la opp da jeg var, jeg måtte legge opp da jeg var 16. Men jeg har heldigvis ikke slått meg under fall, bortsett fra at jeg har fått skulder, nei, albuer ut av ledd og en del andre ting. Men derfor så er fallet, det er noe jeg tenker på hele tiden, og det er for dere som er tobeinte hele tiden, det er jo dit vi skal alle sammen. Vi skal ned. Det er gravitasjonskraften vinner over oss. Og jeg tenker mye på den kraften som er i den kraften med den nedadgående fallet. Og derfor så skal jeg innrømme at det er mye energi som ligger i den skrivingen og den fallscenen som er i starten av boka. Og det er et sånt typisk eksempel hvor nok jeg lever tettere på det å falle, men jeg tror det har at den virker sterkt for de som leser, fordi at de rett og slett ser seg selv inn i det, selv om de ikke har min muskelsykdom, progressiv muskeldystrofi, fascioskapula. Og det er jo kjernen i boken, det er denne fortielsen som hovedpersonen da opplever, at han ikke får snakke om sykdommen sin, og at den er forbudt, han får munnkurv. Og det er jo utholdelig for et barn og ungdom, og for så vidt også en voksen, å få denne selvpålagte munnkurven. Men i den sammenheng så er det jo enda mer subtilt enn det, fordi jeg lever et vanlig gutteliv i hovedstaden Oslo. Jeg blir oppdratt som gode gutter ble oppdratt. Jeg ble skiløper, jeg ble skihopper, og jeg blir virkelig besatt av skihopping og hopper lengre og lengre hvert år. Jamfør framskrittet, den framskrittsoptimismen man hadde i samfunnet, det var selvfølgelig sånn skulle allting være. Det ble ikke skrevet lærebøker i sosialøkonomi hvor ordet krise en gang var. Bernt Sjofus Tranøy og jeg hadde en gang en jobb for Samtiden hvor vi skulle se på lærebøker i sosialøkonomi. Det ordet krise fantes ikke. Men så plutselig får jeg en dag diagnosen hvor nevrologene sier at jeg har en sykdom, og at jeg ikke må gjøre et eneste skihopp mer, og at før jeg er 20 så skal jeg sitte i rullestol, og før jeg er 25 skal jeg være sengeliggende. Og for meg er det en personlig katastrofe, fordi at jeg vet ikke om noe viktigere med livet enn å hoppe på ski og hoppe lengre for hvert år. Og så klarer jeg, når jeg er hos legen alene, foreldrene mine er ikke med, og det er jeg veldig lettet for da slipper jeg i hvert fall å se sorgen i deres øyne, tenker jeg den gangen. Og så jobber jeg intenst for å komme fort hjem, sånn at når brevet fra Rikshospitalet og nevrologisk avdeling kommer, så må jeg få revet i stykker, for jeg har ikke sagt noe hjemme, sånn som jeg hadde lovet legen. Fordi jeg ville gjøre et aller siste hopp i den favorittbakken min, selv om legen hadde helt rett. Jeg kom til å slå meg grufullt. Jeg brakk begge anklene og gjennomførte det hoppet, og er den dag i dag veldig glad for at jeg gjorde det. Men siden vi snakker om filosofi, mener jeg. Og da mener jeg at det jeg gjorde dette for var ikke heroisme og ikke bare galskap, men det var fordi at jeg ville se det å sveve
og se unnarenne under meg. Og jeg tenkte ikke på landingen, for jeg visste at den ville jeg ikke klare. Så jeg ville jo gjerne slippe å lande. Og da hadde jo jeg en skade som var helt inn, eller innenfor, som det nå heter plutselig, innenfor blant skihoppere. Thorvald Bonna av bakken og brakk begge anklene. Ja. Wow, det saker og ting det. Men saken var jo at jeg gikk jo med den største hemmeligheten. Foreldrene mine fikk jo vite om det, selvfølgelig, om sykdommen via nevrologene. Og da sa moren min at jeg lov meg en ting, og ikke si dette til noen. Ikke engang til bestemor. Nei, ikke gjør det, er du snill. Og jeg aksepterte det. Det er veldig viktig. Jeg oppfattet meg selv som veldig stor den gangen, og voksen. Jeg skulle nemlig konfirmere meg til våren. Og det som var tilfellet var at det, og så var begrunnelsen, det var, du vil vel ikke bli sett på som et offer, sa mor, med stilltiende nikking fra far. Nei, det ville jeg overhovedet ikke. Og en gutt som oppfattet seg som mann og som skihopper, ville i hvert fall ikke oppfattes sånn. Jeg sliter å være mann, dere kvinner. Det skal jeg leve dere. Men det andre er at, og du vil vel ikke si det videre til andre, fordi at du vil vel ha jobb. Hvem vil ha en som har en muskelsykdom? Og jeg synes begge disse forklaringene var veldig relevante og veldig kloke. Og jeg aksepterte dem. Og i begynnelsen var denne taushetspolitikken, den var effektiv. Den passet fordi jeg hadde skadet meg som skihopper. Den passet fordi jeg ikke ville ha disse blikkene, og at jeg skulle sitte i en rullestol og bli oppfattet som det ene eller det andre. Så denne problemet var at denne politikken, denne holdningen, denne forståelsen av virkeligheten, jeg visste jo ingenting den gangen om hva som var de virkelige motivene fra min mors side og indirekte av min far. Jeg synes dette var meget forståelig og i tråd med meg selv. Problemet var at når jeg var 16,5, 17, 18 og ble 19, ferdig med artium, skulle ut i nettopp arbeidslivet, så begynte da selvbildet å endre seg dramatisk til å bli selvforakt, som etter hvert utvikler seg til suicidalitet, fordi jeg ikke tror at et menneske med denne kroppen kan knytte seg til et eneste menneske, og ikke bør knytte seg til et eneste menneske. Og i hvert fall ikke tenke sånne underlige tanker som å bli kjæreste med noen, få barn og gå videre. Jeg visste rett og slett ikke hvordan jeg skulle håndtere livet, og oppsøkte også suicidale situasjoner som en moderne psykiater vi kaller det. Du beskriver jo en veldig dramatisk situasjon hvor du maler på Gaustad, du har samme jobb og du maler, og det er en pasient som ser deg, som går forbi, og hun møter blikket ditt, og hun forstår. Ja, og da forløses noe. Du skriver at du legger deg og gråter, for du forstår at du blir sett, og det er jo noe som også filosofisk sett er beskrevet hos mange, blant annet Hegel, men mange andre også, det blikket å se seg selv gjennom de andre da som ser på deg, og at man på en måte er avhengig av å få en eller annen form for refleksjon da knyttet til den andre. Ja. Men jeg har lyst til å gå litt tilbake til moren din, fordi at tilsynelatende virker hun jo kald og uforsonlig, og det er jo den voksne personen som ser litt tilbake og prøver å beskrive barnet. Mm. Barnet forstår jo kanskje og aksepterer denne taushetspolitikken, men den voksne vil jo, er jo amper og hissig, ja, men mor da, ikke sant? Du må jo fortelle meg, hvorfor holdt du dette skjult? Hvorfor fortalte du meg ikke at jeg hadde en onkel, og var med bestefar.
Men så har jeg tenkt, du skriver jo også denne boken. Du det er jo du som skriver om moren din. Ja. Så du forstår henne jo, for du forteller jo, du legger jo frem bildet av henne. Mm. Så det er jo også en metaperspektiv her, at du faktisk forstår henne også. Ja, fordi vi må huske til publikum at det som skjer, det er at etter at jeg kommer inn i arbeidslivet på Gaustad, så blir jeg jo, skjer da noe jeg overhovedet ikke hadde regnet med, det er jo at jeg blir til de grader sett i ordets andre positive betydning av pasienter og ansatte. Jeg begynner å se at jeg kan bety noe for pasienter og andre ansatte. De ser evner hos meg om at, ja, jeg vet at min kropp er forgjengelig, og jeg vet om det på det som er mye yngre enn man pleier. Man tror jo at man skal ikke bli syk før man er et sted mellom 89 og 115. Men så skjer det altså for en 16-åring, og jeg begynner å langsomt akklimatisere min selvforståelse. Men det som skjer, og som gjør at jeg tross alt kommer videre, er jo at andre pasienter, altså pasienter på Gaustad, og ansatte verdsetter at jeg kan noe. Og da begynner det positive å skje, at jeg får en aksept rundt meg selv, og så begynner jeg å leve et mer og mer relativt normalt liv med disse skavankene som blir mer og mer synlige, men dog alt helt klart et privilegiert, fungerende menneske som har et klart fysisk handicap som meg. Men, og så lever jeg et godt liv, og jeg vil understreke for de som måtte betvile det, et lykkelig liv. Selv om jeg har noe syr med kromosomene mine. Men det som da skjer, det er at jeg har akseptert min mors politikk. Hun har aldri, de snakket aldri med meg etter disse tingene, og gjennom voksenlivet, og selv da jeg selv fikk barn og så videre, aldri vært snakk om tematikken i det hele tatt. Men når jeg har snakket om hennes, jeg har alltid hørt at min mor er enebarn, og det er jo andre som er enebarn, så det har jeg ikke noen grunn til å mistenke. Men hun burde ha en mor og far, og moren hennes kjente jeg godt, det var bestemor, men bestefar har jeg aldri sett. Han var død før jeg ble født. Og når han ble omtalt, så var det at han var en fyllik. Og en, helt klart en døgnikt og en upålitelig fyr. Altså det gjaldt å snakke ham på alle måter ned. Når barna våre har spurt, men hva het han? Så ville han ikke si det heller. Ikke til meg, og ikke til sine barnebarn. Det har jeg akseptert. Og hvorfor? Jo, jeg har tenkt, det er to muligheter. Det ene er at han for eksempel var en aktiv medlem av NS, eller at han for eksempel var torturist på Victoria Terrasse. Mine foreldre var, faren min var flyver i Royal Air Force, og moren min var kurer for XU, altså helter i norsk historie, hvis man kan bruke ordet helter. Og så derfor tenkte jeg at enten så er dette har dette tilknytning til krigen, eller så er hun et incestoffer. Og jeg kjenner etter hvert en del incestoffer, og jeg forstår svært godt at flere av dem kutter alle bånd til sin familie. Så derfor så når min mor sa at hun ikke ville gjøre dette overfor sine barnebarn, så har jeg forsvart min egen mor hardt på dette feltet. Men så blir jeg 60, og like før jeg blir 60 år, så får jeg en telefon. Og det er der denne romanen starter, fordi det er et fullstendig omdreiningspunkt i mitt liv. Det er 4 år siden, hvor da jeg blir oppringt av en som forteller at hun er min kusine, nå
står det kusine i romanen, men mellom deres, siden vi i en fortrolig forsamling, så det en fetter, men han har bedt om at, at vi gjør det sånn. Så i romanen det kusine. Det derfor vi svarer på denne måten, svarer jeg litt på biografispørsmålet. Man må beskytte levende mennesker i denne sammenheng. Og da ringer da fetteren min, og så sier jeg at det en mann som ringer og sier, hei, jeg skulle gi deg en beskjed da. Det en slektning av din mor som død, og jeg har prøvd å få tak i henne. Vet du, feiler det henne nå? Og så går denne samtalen, og så kommer det betimelig fra meg, men hvem du, liksom? Så kommer navnet, og så sier jeg, ja, men jeg skjønner ikke hvorfor du ringer til meg om dette, kan du ikke? Nei, og så kommer det frem at det fetteren min. Og så snakker vi enda mer, da må jeg, som det står i romanen, som jeg bare legger ned telefonen, og jeg ljuger jo glatt og sier at du, jeg har en sånn kjele med varmt vann som står og koker, jeg må slå det av plata. Og så kommer jeg tilbake, så begynner jeg å klype meg selv i lår og høre, hallo, og så det er virkelighet. Og så får jeg høre at han, min fetter og min onkel, har sett meg mange ganger opp gjennom historien, og har sett hvordan min sykdomsutvikling ligner på min onkel, og ser hvordan jeg endrer meg når de har passert meg. Jeg spilte til og med i samme sjakklubb som onkelen min, og da var jeg 14 år. Og han visste hvem jeg var. Og så kommer den andre utrolige opplysningen. Da får jeg jo navnet på min bestefar. Og de har ikke hatt mye kontakt med han, men jeg startet jo et omfattende forskningsarbeid for å finne ham og gjenskape livet hans. Og da merker jeg jo at dette jo en mann som ble forlatt av min kjære bestemor og hans to barn, og han har jo hatt min sykdom, han også. Jeg synes at romanen handler jo om hvordan vi, altså hva vi påfører hverandre, og den beskrivelsen av ditt eget barn, din egen datter, som det i boken, vel kanskje noe av det sterkeste, synes jeg, å lese om. Fordi du, en ting ditt eget liv, og at du ikke ville ha tenkt deg noe annet form for liv, men så får man et barn, og så har man en arvelig sykdom, og så det vakre vare og veldig fine og åpenhjertige beskrivelsen av det forholdet, mener jeg veldig mange kan lese, og det veldig sånn, ja, det har en sånn allmenngyldighet i seg, den beskrivelsen. Ja. Og der har vi jo kan vi i hvert fall snakke om at det ikke finnes fasiter. Nettopp. Fordi denne hovedpersonen og Sunniva, som gjerne ville bli kjæreste med han da han jobbet på Gaustad. Var veldig forelsket. Ja, men da var jeg personen ikke i stand til å kunne knytte seg til noen mennesker. Og de forsvant for hverandre, men holdt en kontakt gjennom hele tiden. Men det som hyggelig for de som liker sånne gode kjærlighetshistorier, da, så finner de hverandre. Det går bra. Det går bra. Slutt. Og så, ikke bare det, men selv om hun har sett utviklingen av sykdommen hos denne typen som sitter her i grønn skjorte, så viser det seg at de jager meg for barn sammen. Og jeg reagerte akkurat som hovedpersonen i boka, at jeg, ja, men herregud, du kan da ikke gjøre det. Du kan da ikke få barn. Og jeg var helt, det slo nesten ned som en bombe at det var mulig å få barn, liksom. Det var liksom sånn,
Hafslund på noen TV. Altså Space Experience. Så det var veldig, veldig... Så da, det ble sagt, det som I romanen at du... Ja, og, men så hadde hun bestemt seg da. Hun ville ha dette barnet. Så det var en sterk historie. Men det som da skjer med møte med barnet jo nettopp det at de velger å få barn. Det hun som har tatt valget, men det definitivt de I fellesskap som gjør det. Og så det jo denne risikoen med å få en sykdom. Og denne Sunniva I romanen svarer jo på dette ved at jeg har jo burde ha førstehåndskunnskap om dette og sett dette på nært hold. Og vi har valgt det, og vi har sagt det til denne datteren at dette en mulighet, og du kan teste det. Men hun vil ikke teste seg, fordi hun vil se hvordan det utvikler seg. Og så skjer det. Og det I denne, når da datteren I romanen ser disse tegnene, som kjennetegner akkurat denne sykdommen, at dette dramatiske punktet, den nye omdreiningen, kommer. Mm. Og at hun selv har sykdommen. Ja. Og hovedpersonen klarer ikke å si noe veldig glupt. Nei. Skulle gjerne vært en veldig nystriglet og veldig overbevist filosof og med klare svar. Men god filosofi å stille spørsmål og gruble, og jeg tror jo at nettopp denne ærligheten ekstremt viktig. Og jeg vil skynde meg å si angående akkurat det. Jeg kommer alltid til å være takknemlig overfor legen som ga meg diagnosen, for han viste hvor krevende det var å si det. Og han Jeg var altså så splittet. Jeg skulle ha ventet til foreldrene dine var her. Jeg skulle ikke ha gjort det sånn. Men da sa jeg at jo, det var det eneste jeg klarte å si av fornuftige ting, akkurat der og da. At jo, takk, det var bra du sa det til meg. Og I all ettertid så har jeg alltid tenkt at veldig mange... særlig innenfor helsefagområder, veldig fortørnet over at jeg møtte legen alene. Men kjære dere, jeg vet ikke hvordan det med dere når det som foreldre, men jeg vet I hvert fall mange ting om foreldre som helt ulogiske, ofte hysteriske, ofte veldig sammensatte I sånne spontane situasjoner. Noe jeg selv har vært I rett som det For jeg I likhet med de fleste av dere, vil jeg tro, et menneske som ofte ikke forstår hvorfor mennesker handler som de gjør. Vi har tre barn I det virkelige liv hjemme hos meg. Ærlig talt, jeg jo ikke her nå, jeg kan si det rett og slett. Jeg skjønner ærlig talt svært lite av dem. Og nå kan jeg fortelle at kona mi her ikke, så hun skjønner jeg heller ikke. Og når det gjelder meg selv, særlig etter sånn ettermiddagstid, så skjønner jeg veldig lite av meg selv da. Så der hjelper det ikke med at jeg har hatt en fantastisk filosofilærer I mitt liv jeg også. For det kan vi også komme litt inn på da. Og det synes jeg veldig fornøyelig men du det jo ikke lang vei fra Gaustad til Filosofisk institutt altså før I gamle dager var det veldig kort og jeg gikk jo der det merket jo vi at det var kort vei over ringveien fra Gaustad ned på filosofi på godt og vondt jeg hadde blant annet en studerte sammen med han kom fra Gaustad da jeg vet ikke helt om han jobbet eller hva han hadde, eller om han hadde vært der lenge som pasient men han hadde forsket på
på folk som hadde samme fornavn. Det var det han, og så det første han spurte meg om var, hva slags tidsregning har dere her? Så sa jeg, vi begynner kvart over, og så holder vi på til hel, men han var egentlig mer opptatt av sånn, har dere 60-dels minutter og 60-dels sekunder? Mm. Så det var mye spesielle folk, men du kom jo også dit. Ja. Nå har jo filosofi flyttet litt lenger ned på å bli der, men ja. I gamle dager, da var det jo det i... på det øverste bygget, og ja. du kom jo dit, og du traff, vi vet jo hvem han var da, du ja. Har jo røpet navnet, ja. En som vi begge kjente godt, ja. Og du banket på døren hans, ja. Og det er jo en fornøyelig historie, for du ville jo finne ut av hvorfor folk begår overgrep. Ja, ja fordi at i min periode på Gaustad var jo jeg også en meget aktiv maoist, meget aktiv fagforeningsmann, Jeg var hovedverneombud på Gaustad, og det ble jeg valgt til veldig ung, og var det i mange, mange år. Så jeg var veldig involvert i denne ekstremt turbulente arbeidsplassens forhold til rekke medisinske saker som lobotomi, elektrosjokk, juklerøsak, etc. Og så... når det gjaldt overgrep innenfor psykiatrien, så var jeg rimelig oppmagasinert. Du må jo fortelle, vi må gjøre en lite krumspring om den, det du da gjør faktisk for å avverge en situasjon med lobotomering. Ja, det er jo en fantastisk ja, historie. Elektrosjokk, ja. Nei, jeg tar og kortslutter et elektrosjokkapparat. Og, ja, men det er en angående etikk da. Jeg har praktisk etikk? Ja, fordi, nå skulle Harald Åstad vært det, ja. Men det som er tilfellet er jo at flere venner som jeg har hatt, jeg kan nevne en person, Bertval, Reiul Sten, som gjorde det også offentlig, Han valgte elektrosjokk og hadde nytte av det, men det forferdelige er når folk blir bedt om å ta elektrosjokk og ikke vil det. Og ikke tålte, hadde dårlig hjerte tåler. Denne personen. Og denne, hjerte, denne mannen hadde jo altså et hjerte som ikke fungerte, eller, og som hadde store problemer, og så ville han ikke. Og da var det å kortslutte som var, jeg gjorde da, og det var en heftig ting. Men... Ja. men Og det ble en del spektakel, og flere ganger så var det jo folk i ledelsen som gjerne ville bli kvitt denne mannen. Men du mistet ikke jobben for det? Jeg gjorde ikke det, men flere ganger så var det jo folk som ville det. Men det som daværende direktør Nils Retterstøl tenkte meget klokt, det var at sykehuset var jo ganske mye kjent i pressa på en negativ måte. Og derfor så var det jo, ville dette være en veldig opprivende sak. Men det var jo også folk som tenkte at, jeg var jo veldig glad for at jeg var ganske taus angående sykdommen min, fordi at det ville jo vært et meget naturlig påskudd for noen som ville vise omsorg med at du kan jo ikke jobbe her med denne sykdommen. Og derfor på den måten har jeg fått meg ut og til og med fått et stempel av at de var barmhjertige. Men det jeg skulle si var at når det gjaldt marxismen, jeg hadde store indre etiske diskusjoner angående den historiske materialisme og overgrep med hensyn til de som var stolte blitt på at de skulle følge utviklingen i den historiske materialisme. Og så hadde jeg dette forholdet til psykiatere på min egen arbeidsplass som trodde på et diagnoseskjema som kunne følges til punkt og prikke. Og så var det meg selv som trodde på at jeg egentlig ikke kunne ha rett til å legitimere mitt eget liv fordi jeg var så vidt annerledes og var altså sånn sett selvdestruktiv i tenkningen rundt en som ikke kunne leve et fullverdig liv på sikt. Fullverdig, tenkte jeg da. Og derfor, sånn sett, ble min egen overgriper. Mm. Så dette var tre grunner til overgrep. Og det var sånn jeg banket på døra første gang til Knut Erik Tranøy. Og da kom jeg, altså, syklet jeg. Var jeg fortsatt i stand til å sykle til...
til bygget, hvor han satt øverste etasjen. Jeg hadde funnet ut at han, dette var en fredag, og at han håpet ifølge instituttsekretær om at han skulle få endelig en herlig fredags ettermiddag og kveld, hvor han skulle få jobbe usjenert på sitt eget verk. Men jeg banket på døra på det minst gunstige tidspunktet og går inn i malerbukser og malersko og har på meg en islending og er sikkert kjempevarm og nervøs og sier at jeg gjerne vil ha han som lærer, for jeg har lest en avisartikkel om hans forhold til etikk. Og først på jeg skjønte ikke dette, men det fortalte han meg på sin egen 90-årsdag, at han var kjemperedd for meg. Det kan jeg forstå. Jeg var 1,87 og en halv høy, det er det jeg er i utslått tilstand, og gikk inn der og stilte meg foran ham. Og smalt døra bak deg i det lille kontoret. Ja, jeg ser det for meg. Og han, for å unngå noe mer, så sier han, for jeg fortalte at jeg hadde lest filosofi hele sommeren, og så sa han, kan du sette deg der borte og skrive ned alt du har skjønt av das Ding an sich. Og så så han på det og sa, du har ikke skjønt særlig mye. Men sånn begynte det, og han var jo overbevist når jeg fortalte om disse tre tingene som jeg gjerne ville studere, og det var grunnen til at jeg ville studere filosofi. Så trodde han ikke noe på det, og med, skjønner han, jeg. Og han ville bare vinne minuttene for å få meg ut av lokalet. Og dette var bare omgående bevegelse, hvor han satt og skulte bort. Da. Knut Erik Trane startet jo også Senter for medisinsk etikk på Universitetet i Oslo. Ja. Og like etter at han startet det, så sendte han ut en spørreundersøkelse til norske kirurger, og så spurte han dem om de hadde etiske dilemmaer i sin hverdag. Og det var det egentlig ikke så veldig mange som hadde. Men da han gikk av med pensjon, når var det, på 80-tallet, da sendte han det samme skjema til norske kirurger og spurte om de hadde store etiske dilemmaer i sin hverdag, og det var det faktisk da ganske mange som hadde. Og det har jeg tenkt litt på. Hva skjedde i den perioden? Det var jo blant annet at han var med på å få opp en del av de grunnleggende spørsmålene. Er vi allerede kommet så langt? Ja, nettopp, jeg synes. Og hele den debatten rundt dehumaniseringen av psykiatrien, som du også har vært veldig opptatt av, som vi kunne ha snakket veldig mye om. Ja. Men det kan vi sikkert gjøre en annen gang, for vi skal også åpne litt opp for spørsmål etter hvert. Men nå må jeg bare se om det er noe jeg bare må spørre deg om her. Jeg har mange sider, vet du. Ja, altså, jeg hadde jo lyst til at vi skulle si litt om dette med disiplinering av det kroppslige og hele den utviklingen i medisinen i dag, der mot liksom, forherligelse av det perfekte mennesket og dette med kvalitetene ved det, med mangfold og pluralisme. Mm. Så kanskje du kan si litt om dette med annerledesheten, da, hva som ligger i det. Du har opptatt av dyr, som du sier, er litt skakke og rare og litt sånn, og ja. At det er en plass for alle. Ja, Jeg må bare fortelle dere at selv om jeg har et ujevnt kromosompar, så skammer jeg meg ikke over at jeg lever. Jeg mener selv at jeg lever et lykkelig liv. Og det mener jeg at det er jeg som må definere om jeg har eller ikke har. Og sånn sett så kan dere jo se på sveisen min at jeg identifiserer meg veldig med piggsvin. Men jeg har også veldig sans for lundefuglene, som også er ille utsatt. Poenget er at man har noen som Singer har gjort det til en motsetning, for ikke nevne noen norske navn, så er det sånn at det gjøres til en motsetning med hensyn til dyrenes rike kontra menneskenes. Saken er jo den at jeg er imot det selvfølgelig som skjer med den enorme rovdriften som vi gjør overfor dyr i hele verden og overfor vegetasjon og planter. Men jeg synes jo det er helt forferdelig at dette skal settes opp mot at vi nå faktisk teknologisk er i stand til å utrydde absolutt alle som ligner på meg, som har kromosomforskjeller. Feil er jo det vi snakker om. Verdens pediatrikongresser foregår hvert eneste år. Der er det veldig, altså pediatri,
medisin fra det stadiet når man et foster og til et halvt år ut i det levende livet. Det svært få mennesker på de medisinkongressene som taler for at individer, mennesker som annerledes, kan faktisk leve et fullverdig liv. Selv om vi litt skjeve og rare, så har vi faktisk en egenverdi og faktisk kan bidra til menneskeheten for øvrig. For øvrig kan jeg jo fortelle i den sammenheng at av de tre barna vi har i vår familie, så det synd at ikke Adolf Hitler fikk se vår førstefødte sønn. Han ser ut som en arisk prins, dere. Så det det jeg nevnt. Men mangfoldet, mener jeg at jeg representerer. Jeg synes det en fornøyelse og en viktig funksjon at min tilstedeværelse i Kragerø gjør at i hvert fall i løpet av et døgns opphold her, så har jeg presset folk til å senke tempo på grunn av at jeg skal fram i hverdagen i Kragerø. Så senke tempo i Kragerø på en lørdag i en god, veldig varm sommerdag, det en av de jobbene jeg ser for meg med høy etisk verdi i dag. Ja. Strålende. Da har vi også tid til noen få spørsmål. Det alltid hyggelig og spennende å høre hva publikum lurer på. Hvis det noen som har noen spørsmål da. Det var en firbeint her som jeg hørte i sted. Ja, men det når vi klapper. Birgit? Nei, hun har gått. Baff har gått. Får lov til å bjeffe når vi klapper, men jeg tror han har gått ut. Ja, man må tenke seg om. Ja, men da... Ja, siden du ikke sier noe, må jeg fortelle om Tranøy og psykiatrien. Ja. Fordi han var jo rådgiveren til medisineren og den somatiske medisin. Og jeg kjenner veldig mange av de som har stå i stor takknemlighetsgjeld til Knut Erik Tranøy. Men i 2004 så ble jeg bedt av helsedirektoratet å bli redaktør for boka som skulle utgis til Gaustad sykehus sitt 150-årsjubileum. Og da var det jo naturlig for meg å spørre min gamle mester om han ville være med i den boka. Og da den samme Tranøy skulle sette seg inn i psykiatrien og tenkningen rundt skjemaer, diagnoseskjemaer innenfor psykiatrien, da ble han virkelig opprørt. Altså han var dypt frustrert over at han ikke hadde fått revet med dette tidligere, da han bare ble bedt av legeforeningen om å holde på med somatikken, for det var et sjokk for han. Og han skriver jo også et bidrag i denne antologien som jeg var redaktør for. Ja. Det jo også et stort felt innenfor medisinen nå som utfordrer en evidensbaserte medisinen da, som jeg har jobbet med i mange år også, og jeg får si heldigvis så det veldig mange som interesserer seg for akkurat diagnosis, som betyr dia gjennom og gnosis erkjennelse, altså på en måte skal gjennom en merkelapp få en form for erkjennelse, og det problematiske med å ikke bruke pasienten selv som en kunnskapskilde, men bare stole på disse merkelappene, og da får man en veldig begrenset form for forståelse av enkeltindividet, som heldigvis, og på den andre siden, jeg bare har lyst til å si, siden jeg har jobbet med menneskerettigheter i mange år, så har vi også da fått et gjennombrudd. Det en paradigmeskifte, kan man si, når det gjelder rettigheter for mennesker med nedsatt funksjonsevne. Vi fikk en egen FN-konvensjon, CRPD, konvensjonen for mennesker med nedsatt funksjonsevne. Og i den så har man på en måte snudd hele det gamle synet på hva det å være funksjonshemmet. At det ikke medisinsk bare i hvert fall relatert, men at det en sosial relasjon. Altså det handler om hvordan man kan
være mer eller mindre fri, mer eller mindre avhengig, mer eller mindre funksjonshemmet, avhengig av omgivelsene. Og vi begynte med å snakke om den fantastiske stolen, og som gjør at du kan komme deg omtrent rundt hvor som helst. Så jeg ville bare legge til at her det også mange gode lyspunkter når det gjelder interessen for å forstå bedre hva man kan gjøre for å minke den diskrimineringen og annerledesheten, men å se styrken i det. Ja, fordi jeg vil si at innenfor ditt område det klare lyspunkter. Jeg vil også få lov til å berømme noen som aldri får et godord. Fantastiske krefter i NAV-systemet, som faktisk hjelper meg med dette fantastiske kjøretøyet her. Tenk dere, jeg har ikke kunnet gå på ski siden jeg var 22 år. Forrige, ikke sist påske, men forrige påske, så var det skare oppe i Fjellheimen, der hvor jeg holder til, nemlig i Valdres. Tenk dere å se meg kjøre med denne på skare over vidda. Da kan flåklypa bare gå og legge seg. Jeg har en sånn ullskinnslue med sånne øreklaffer, og de innfødte oppe i Valdres, oppe på Gomostølen, oppe i Vaset, de var helt elleville da jeg skulle komme, og det var flere snøskutere i beredskap rundt omkring, for nå skulle gammeren komme tilbake. Og så jeg suste opp på topper som jeg ikke har vært på, for det var denne praktfulle skaren. Og da, det jo nettopp denne fantastiske situasjonen, at du opplever at du kan mestre ting som du aldri, det var så lenge siden du har opplevd å kunne mestre. Så det var jo en egenskap. Men jeg vil også helt til slutt si at pediatrien, medisinen, den nye teknologien, det trengs virkelig en aktiv fight for at ikke kunnskapene skal bli brukt destruktivt. Og i den sammenheng så skulle jo jeg ønske at ikke bare var organisasjoner som i mange år har jobbet med det, sånn som dere og NAV-systemet, men organisasjonen Menneskeverd, som veldig aktive, men for eksempel, hvorfor skal ikke LO og Norsk Venstre side jobbe med dette og bare se på annerledeshet som å stå i motsetning til selvbestemt abort. Jeg en varm tilhenger av selvbestemt abort. Jeg mener at det ikke skal være staten eller prester eller leger som skal bestemme sånne ting. Det bør være kvinnen og mann som gjør dette, eller kvinner og kvinne, som gjør dette og bestemmer seg. Men de skal også vite om ulempene, vanskene, smertene med å føre fram et individ som har min diagnose eller andre, men det skal til syvende og sist være deres valg og ingen andres, etter min mening. Jeg skulle ønske at Norsk Venstre side, som har vært veldig passiv på denne dimensjonen, kom høyere på banen, og ikke minst også LO, sånn sett. Du har fortsatt revolusjonær. Det veldig bra. Takk for det. Da avslutter vi der.